Inaktivitet omfatter 70% av befolkningen og like helseskadelig som røyking. For å verne mot inaktivitet burde du fylle hjertet skikkelig med blod 2 ganger i uka. Gjør du dette i 10 uker, blir du normalt 5 til 10 år yngre i biologisk alder. Statistisk sett tilsvarer dette 3,5 mindre sykefraværsdager og 5% økt produktivitet. Med MyWorkout-appen får du guiding i effektiv trening basert på forskning fra NTNU, samtidig som du får testet din egen og bedriftens fremgang målt i biologisk alder. Artige konkurranser gjør MyWorkout sosialt, og flere bedrifter har valgt MyWorkout med stor suksess. Gjør det du også på myworkout.no.